Jeg har alltid lurt på hvorfor man snakker så lite om dåpen i den hellige ånd i den norske kirke eller blant lutheranere. Det er en i Bibelen som jeg er veldig fascinert av, og som jeg liker veldig godt, og som minner meg litt om meg selv egentlig på noen områder. Han er veldig impulsiv, og det sier folk om meg også, og jeg har en tendens til å kanskje hive meg ut på ting som jeg kanskje ikke vurderer helt risikoen av. Det var en som en gang sa at Åsmund, du går frem til stupet, og så der andre stopper opp, så hopper du. Jeg vet ikke hvorfor han sa det, hva han hadde erfart med meg, men ok. Det får nå stå for sin egen regning. Men Peter, disiplen til Jesus, og uten sammenligning for øvrig, var en sånn fyr som var veldig impulsiv. Jesus sa til han, mens han drev og fisket, og holdt på med garna og nota si, følg meg, sa Jesus. Ja. Peter bare slapp det han hadde i hendene, og så begynte han å følge Jesus. Og gjorde det i 3 år, selv om han var familiemann. Hadde familie. Da sa Peter til ham, Herre, er det deg som sier at jeg skal komme til deg på vannet? Kom, sa Jesus. Jesus kom gående til dem på vannet, og Peter sier, det vil jo jeg prøve også. Kan jeg komme ut til deg? Og Jesus sier, kom. Og han tar sine første skritt, og er vel kanskje den første og siste etter Jesus som har gått på vannet. Men Jesus, Peter blir jo redd selvfølgelig, og synker, og Jesus må redde ham. Men du er ganske impulsiv når du tar en slik sjanse, bare går skritter over ripa på båten, og så satser du på at når Jesus sier det, så holder det. Da ble han forvandlet for øynene på dem. Ansiktet hans skinte som solen, og klærne ble hvite som lyset. Det var slik at Jesus lot Peter få oppleve ganske mange ting, som var han forunt, og noen få. Ikke alle disiplene. Det var en gang at han ble med Jesus opp på et berg, sammen med Jakob og Johannes. Kun de tre. Og så møter de der Moses og Elia, profetene fra Gamle Testamentet. Og det kommer en røst fra himmelen som sier at dette er min sønn, i ham har jeg velbehag. Og så sier Jesus til dem at det her må dere ikke si til noen før jeg har stått opp igjen. Så han lot dem få en helt spesiell hemmelighet som ikke de andre disiplene heller visste noe om. Jesus sendte Peter og Johannes av sted og sa, gå og gjør i stand for oss så vi kan holde påskemåltid. De spurte, hvor vil du vi skal gjøre i stand? Hør, sa Jesus, straks dere kommer inn i byen, vil en mann som bærer en vannkroke møte dere. Følg etter ham til det huset han går inn i, og si til eieren av huset, mesteren spør, hvor er rommet der jeg kan holde påskemåltid med disiplene mine? Da skal han vise dere et stort rom ovenpå med tepper og puter. Der skal dere stelle i stand. I dag så er vi jo kjent med at vi kan bli ledet av den hellige ånd. Så når Peter opplever sånne helt spesielle ting, at det virker, at det er reelt det som Jesus gjør, at det skjer sånn under tegn, det er ikke bare at syke blir helbredet og døde vekkes opp, men det er også at en sånn helt enkel ting, som å gå og gjøre i stand et måltid, så opplever de Guds ledelse helt konkret i det. Så Peter må jo ha hatt en enorm opplevelse av å få gå sammen med Jesus, og ha fått en helt utrolig skole, som han selvfølgelig trengte når han skulle ta over stafettpinnen og bygge Jesu kirke på jord. Simon Peter hadde et sverd. Han trakk det og hogg etter høversteprestens tjener og kuttet det høyre øret av ham. Så tar han det med seg opp til Oljeberget og så ned til Getsemane hage. Og der skal han rett og slett ha et bønnemøte. Så han ber disiplene være med og be, våke og be, fordi at nå er timen kommet. Og da må Jesus på en måte forberede seg mentalt. For han ber rett og slett til Gud om at han må få slippe dette her. Men han sier også, ikke som jeg vil, men som du vil. Og det som skjer er jo at de andre disiplene og Peter, de sovner jo på dette bønnemøtet. Så de orker ikke å være våken med han. Så han må stå i kampen alene. Så det var litt av en gjeng. Selv når det gjaldt som mest, så var det ikke mye hjelp å få fra hans nærmeste. Og heller ikke Peter. Og så kom jo Judas da, sammen med soldatene og de andre.
fordi de skal arrestere Jesus. Og da er det jo at Peter tar skjea i egen hender. Dette skal jo ikke skje, Jesus, og dette aldri skje deg, at du skal bli arrestert eller tatt på korset. Så han hogger til tjenerens øre og blir rettesatt igjen av Jesus. Litt av en fyr å bygge sin kirke på. Jeg vil gi livet mitt for deg. Jesus svarte, du vil gi livet for meg? Sannelig, sannelig, jeg sier deg, hanen skal ikke gale før du har fornektet meg tre ganger. Det at Peter var så hardnakka og påståelig at det skulle han ikke gjøre, det var jo fordi at han var sammen med Jesus hele tiden og hadde jo ikke noe trening i å være uten Jesus. Så han visste jo ikke hvordan det føltes. Så når du er sammen med Jesus, så er det jo ikke noe problem. Men når du står der og blir utfordret uten at han er i nærheten, da kan du kjenne at du røyner litt på. Så han tabba seg jo ut og fornekta Jesus tre ganger. Og etter det så må jo han ha kjent på en utrolig skuffelse over seg selv og sorg over at han hadde svikta Jesus til tross for at han hadde lovt at han ikke skulle gjøre det. Han var nok fortvilet, og så visste han jo ikke hvor han skulle gå, fordi Jesus hang jo på korset, blitt lagt til graven, var død. Så han må jo ha hatt noen av sine tyngste dager i hele sitt liv. Kjenne på den angeren, at han har gjort feil, at han ikke klarer å gjøre opp. Det var for sent. Hun løper av sted og kommer til Simon Peter og den andre disiplen, han som Jesus hadde kjær, og hun sier, de har tatt Herren bort fra graven, og vi vet ikke hvor de har lagt ham. Graven er tom. Han må ha stått opp igjen. Og folk er jo, hæ, hva er dette for noe? De husker jo ikke hva Jesus hadde sagt om at han skulle gjøre det. Men Peter så sitt snitt, fordi han tenkte, wow, har jeg en second chance? Har jeg mulighet til å gjøre opp nå? Så han springer av gårde til graven. Sammen med Johannes, men han er vist ikke like rask som Johannes, så Johannes kommer først fram. Og Peter kommer inn i hulen, inn i graven, der hvor Jesus hadde ligget, og finner bare likkledene. Og Jesus er ikke der. Så er jeg litt usikker på hvor er det Peter blir da. Og sånn som jeg har lest i evangeliene, så er det ikke helt sikkert at han var sammen med disiplene, der hvor Jesus kom for å åpenbare seg for ham. Det står ikke helt spesifikt nevnt at han var blant de. Så jeg kan godt tenke meg at han kanskje var litt for seg selv, fordi han syntes det var ekkelt å være sammen med disiplene, når han visste at han hadde noe uoppgjort med Jesus. Kanskje han kjente på skuffelsen og fordømmelsen fra de andre, hvordan kunne du skuffe Jesus, eller at han var helt redd for å komme inn på det. Det er ikke sikkert de visste om det engang. Simon Peter sier til de andre, «Jeg drar ut og fisker.» «Vi blir også med», sa de. De gikk av sted og steg i båten, men den natten fikk de ingenting. Det står i hvert fall et sted at Jesus møter Peter. Og det er når Peter er ute og fisker sammen med de andre, har liksom gitt opp, så de har begynt med det gamle livet igjen. Og så er Jesus på stranda og fyrer opp et bål, og så ser han de der ute, og så roper han til de, om at de skal komme inn, for han har gjort i stand mat til de. Og da er det en av de andre disiplene som sikkert kjenner igjen Jesus, for han hadde sett Jesus sammen med de andre disiplene når Jesus åpenbart seg for dem et par dager i forveien. Så han sier, det er mesteren, sier han til Peter. Hæ? Peter bare hopper over båttripa og vasser i land. Han klarer ikke å vente, for de hadde jo fått så mye fisk da i garnet. Fordi Jesus sa kast garnet ut på den andre siden, og da var det jo fullt av fisk. Så han bare lar alt være, og løper inn i vannet og opp til Jesus. Og da får han en unik mulighet til å sitte med Jesus, men han kjenner kanskje litt på det, at du vet hvordan det er når du har gjort noe gærent, og så skal du gjøre opp. Så tar det litt tid før du liksom får stikke hull i isen, og liksom komme til poenget. Så er det mulig at Jesus kommer an i forkjøpet, og så sier han, Peter, elsker du meg? Og ja, det synes han kanskje var litt rart å få det spørsmålet, Peter, fordi han hadde jo gått sammen i tre år og gitt livet sitt til han, og det var vel selvfølgelig det, at han elsket han, han var jo i hvert fall glad i han.
Men Jesus var ikke helt fornøyd. Så han spør vel en gang for hver gang han hadde blitt fornektet. Og det er klart det at jeg elsker deg, sier Peter. Og han får beskjed om å fø mine lam, sier Jesus. Altså, gi mat til menneskene. Fordi lam er jo betegnet, er jo ofte et sånt der bilde på oss mennesker, menigheten. At, og Jesus er vår hyrde som passer fårene. Så han sa, fø mine lam. Du er Peter, og på denne klippen vil jeg bygge min kirke, og dødsrikets porter skal ikke få makt over den. Jeg vil gi deg himmelrikets nøkler. Det du binder på jorden skal være bundet i himmelen, og det du løser på jorden skal være løst i himmelen. Det morsomme er jo at Jesus kan bygge sin kirke på han. Du er Peter, på deg vil jeg bygge min kirke. Du er klippen. Men det er jo fordi at Jesus visste at det skulle skje noe med Peter. At det var ikke den reddharen som fornekta han, som han skulle bygge sin kirke på. Men det var den bautaen som han blei når han ble døpt den hellige ånd på pinsefestens dag. For han fikk streng beskjed sammen med de andre disiplene at dere skal bli i Jerusalem inntil dere får den hellige ånd. For Johannes døpte med vann, men dere skal om noen få dager bli døpt med den hellige ånd. Jeg har alltid lurt på hvorfor man snakker så lite om dåpen i den hellige ånd i den norske kirke eller blant lutheranere. For jeg ble jo døpt som barn i Odderen kirke i Kristiansand og var med i kirken, og så jeg hadde livet mitt en vending, slik at jeg var med i pinsemenigheten i min oppvekst i tenårene. Der opplevde jeg å bli døpt i den hellige ånd. Men opplevde veldig liten aksept å fortelle om det her blant lutheranere. Det ble liksom bortforklart. Ikke tatt helt seriøst, ble liksom satt i bås. Men så har jeg kommet tilbake til kirka. Og har en brand for at kirka skal bli mer glad i Jesus, eller at folk i kirka skal bli enda mer glad i Jesus. Og det er det som er greia med den dåpen i Hellig Ånd, er at når du blir døpt i Hellig Ånd, så blir du enda mer glad i Jesus. Du blir mye mer glad i Bibelen og i å be. Og vi i bønnelista, vi tror på bønn, vi tror på Bibelen, vi tror på Gud, Jesus og den Hellige Ånd. Og mange av oss har opplevd også det å bli døpt i den Hellige Ånd. Og personlig, jeg må få bare snakke for meg, fordi det her har jo alle hver sin historie. Men det revolusjonerte mitt liv. Hadde ikke i hvert fall at jeg var døpt i den hellige ånd, så hadde jeg aldri engasjert meg i kirka. Det er jeg ganske så sikker på. Og Jesus sa det rett før han dro fra jorda, at bli i Jerusalem og vent på at den hellige ånd skal komme over dere. Da pinsedagen kom, var alle samlet på ett sted. Plutselig lød det fra himmelen som når en kraftig vind blåser, og lyden fylte hele huset hvor de satt. Tunger som av ild viste seg for dem, delte seg og satte seg på hver enkelt av dem. Da ble de alle fylt av den hellige ånd, og de begynte å tale på andre språk, ettersom ånden ga dem å forkynne. Så det er noe som heter dåpen i den hellige ånd også. Det er ikke bare å bli døpt med vann. Så de opplevde jo det da. I pinsen så kom Guds kraft så kraftig over dem at folk trodde de var fulle på vin. Men så sier noen, nei, det er jo bare den tredje timen på dagen, eller klokka 9 om morgenen. Så det kan umulig være at de er fulle på vin. Men de hadde bare fått en sånn berøring av Gud. Så fra at Peter fornekta Jesus, bare ved å få en direkte spørsmål om, kjenner du Jesus? Så sa han, nei, jeg kjenner ikke han. Nå stelte han seg opp for hele Jerusalem i påske, eller i pinsehøytiden, og forkynte med kraft og fortalte at det som skjer nå, det er det som profeten Joel har profetert om, at i de siste dager så skal det skje at jeg utgyder min ånd over alt kjød. For i Gamle Testamentet så var det bare salvede profeter og konger som hadde den hellige ånd over seg på den måten, og som kunne gjøre direkte ting ut fra Gud. Så vi trenger å lære av disse her for å bygge
dagens kirke også. Vi kan ikke bygge kirken uten den hellige ånds kraft. Vi kan ikke bare bygge det på teori, på gode intensjoner, på et godt miljø. Vi må kjenne Gud personlig. Vi må kjenne at han har utrustet oss, han har fått røre ved oss, vi har måttet nullstille oss. Vi har gjerne gjort masse feil i livet og erkjent vår synd, men samtidig opplevd en enorm påfylling av den hellige ånds kraft, som gjør at man kan stå imot alt som er. Det var det som skjedde med Hans Nielsen Hauge når han var ute på marken med plogen sin og sang lovsanger til Gud. Så kom den hellige ånd over ham. Og etter det så satte han jo Norge på huet og reiste rundt i Norge og forkynte evangeliet og bygde næring og industri og gjorde masse viktige bra ting, til tross for at han ble forfulgt, han ble satt i fengsel, han ble syk og opplevde masse motgang. Men han er vel den vi kanskje kan takke for at Norge er et industrialisert land. Og at vi er et kristent land. For det er etter han vi har den levende tro. Hauge forklarte det slik: «Så ble mitt sinn så oppløftet til Gud at jeg ikke sanset meg eller kan si hva som foregikk i min sjel, for jeg var utenfor meg selv. Nå syntes jeg at intet i verden var noe å akte, og angret på at jeg ikke mer hadde tjent den over alle ting gode Gud. Min sjel følte noe overnaturlig, guddommelig og salig. Det var en herlighet som ingen tunge kan forklare. Ingen kan ta fra meg dette, for jeg vet at fra denne stund var min ånd full av alt godt. Især kjente jeg en inderlig og brennende kjærlighet til Gud og min neste. Mitt sinn var nytt. Jeg sørget over alle synder og kjente en sterk trang til at menneskene skulle få del med meg i samme nåde. En inderlig lyst fylte meg etter å lese Bibelen og Jesu egen lære.» Selv opplevde jeg også egentlig dette. Jeg tørte ikke å si til mine venner at jeg var en kristen når jeg gikk på barneskolen. 13 år gammel så ble jeg døpt den hellige ånd. Jeg fikk en helt enorm kraft og opplevelse, kjærlighet som strømte gjennom hele marg og bein, gråt, snør og tårer, og så setter det så spor i deg. Du blir merket for livet, og du kommer aldri til å fornekte det, aldri til å glemme det, og du kommer da til å ha en helt annen dimensjon med deg når du skal være en kristen. Vi ønsker å komme i fyr og flamme for Jesus, også i den norske kirken. Og det er klart at en ledelse kan være med å gjøre spillerommet mye enklere for at dette skal kunne skje.